I dag har vi tatt turen til Bergenhus for å finne de eldste kirketomter i Bergen. Her ute lå flere kirker i middelalderen. Den første ble påbegynt av Olav Kyrre, byens grunnlegger, allerede på 1060-tallet. Vi skal nå bevege oss opp til der Kristkirken, den store Kristkirken, den første domkirken i Bergen, lå. Ja, her er vi ved inngangen til den gamle Kristkirken i Bergen. Kirken som i drøye 500 år var Bergens domkirke. Den ble reist som sagt på 1000-tallet, bygget over en lengre periode av Olav Kyrre. Her oppe holdt kongene til. Det var her kongemakten var, og det var det politiske sentrum i hele Norge var her. Her ble Håkonshallen reist senere. Her sto flere kirker, den lille Kristkirke og Apostelkirken. Her holdt kongens menn til. Vi kan bare ane konturene av Kristkirken. En hekk som går rundt hele dette området her, den viser omtrent der man tror at ytterveggene har stått. I dag så er det dekket av en lysskulptur som dekker på mange måter store deler av dette store parkområdet som festningen i dag er. Det er flott å se på, verdt å besøke på kveldstid. Vi skal se litt nærmere på historien bak Kristkirken. Den ble altså bygget på 1000-tallet, og den var domkirke helt frem til omtrent reformasjonen. Det har ikke noe med reformasjonen å gjøre at den gikk ut av bruk som domkirke. Det skjedde faktisk litt før. For da skulle festningsverkene bygges ut, og Eske Bille, som da var kommandant på festningen, fikk i oppdrag å rive domkirken og lage de nye festningsverkene. Bønder fra Nordhordland og områdene omkring, de ble kommandert inn for å gjøre arbeidet. Og det ble gjort i løpet av ganske kort tid. Da forsvant altså byens store kirke, som ruvet her ute ved innseilingen til Bergen, og som var et voldsomt landemerke for byen den gang. Her skjedde mye i løpet av disse årene. Alle kirkelige og kongelige seremonier, de fant sted i dette området. Flere av kongene ble gravlagt her. Og i 1170 så ble levningene etter Sankta Sunniva, i alle fall det man mente var det, fraktet fra Selje, som da var bispesete for Vestlandet, til Bergen, og det ble skrinlagt her i Kristkirken. Hvor disse levningene er i dag, det vet vi ikke. Vi vet at når kirken ble revet, så ble de fraktet opp til egentlig midt oppe på Nordnes, til Mikaelskirken som lå oppe på toppen der. Og der forsvant de nok fra når, enten under reformasjonen eller når den kirken ble ødelagt senere. Sankta Sunniva har vi en skulptur av. Det står på en søyle omtrent der vi mener at alteret i Kristkirken sto. Sankta Sunniva var den irske prinsesse som nektet å gifte seg med en hedensk konge, og som flyktet ut fra Irland, og som kom i land ved Selje. Og som led martyrdøden der oppe, da hulen hun hadde gjemt seg for forfølgerne, raste sammen. Det ble dannet et kloster på Selje, og det ble en lang historie med stor tilstrømming dit. Men av en eller annen grunn så har man da bestemt det at Sunniva hørte hjemme for hele Vestlandet, og var hele i Vestlandets skytshelge, og måtte derfor være i Bergen, der hovedtyngden av rikets makt og hovedtyngden av befolkningen var. Så i 1170 så ble hun fraktet ned hit. Kristkirken på Bergenhus var domkirke helt fra den ble bygget og frem til den ble revet, sånn på 1530-tallet. Vi fikk ikke en ny domkirke umiddelbart etter det, men i løpet av årene som fulgte så ble det klart at det var Olavskirken i Vågsbunn, den gamle fransiskanerkirken,
som skulle bli vår nye domkirke. Og det har den da vært siden. Men uten levningen etter Sankta Sunniva, som vi fortsatt kanskje må leite etter et eller annet sted i byen.